Hei og god morgen alle sammen. Velkommen tilbake til hovedrommet for dere som startet med parallelle sesjoner. Og velkommen til dag 2 av konferansen som, for de av dere som skrudde på skjermen akkurat nå. Vi skal kickstarte hovedrommet i dag med en presentasjon fra Norsk studentorganisasjon. Og de har gjort en kartlegging denne våren om tilretteleggingstilbudet i høyere utdanning. Og vi har blitt lovt en sniktitt i resultatene om hva både ansatte og studenter erfarer og opplever om tilgang til høyere utdanning for studenter med nedsatt funksjonsevne. Og da har vi med oss Sara Naomi Lunder, som er leder for læringsmiljøpolitisk komité, og hun som ledet denne kartleggingen. Og jeg ser at Sara er klar på skjermen der, så det er veldig bra. Da setter vi bare over til deg. Velkommen og vær så god. Tusen takk. Hei alle sammen. Mitt navn er Sara Naomi Lunder, og jeg er leder av læringsmiljøpolitisk komité i Norsk studentorganisasjon. Med meg på lag så har jeg fire andre herlige gutter. Vi er studenter selv, og vi har god geografisk spredning. Jeg kommer selv fra Høgskolen i Østfold. De andre kommer fra Universitetet i Bergen, Dronning Mauds Minne og NTNU. Vi skal dele hovedfunnene vi har gjort i rapporten med dere i dag. Vi har kartlagt tilretteleggingstilbudet i høyere utdanning. Så, ja. Først og fremst så vil jeg ta frem hva vi i Norsk studentorganisasjon mener. NSO mener at utdanning er et virkemiddel for å sørge for en aktiv demokratisk deltakelse og samfunnsutvikling. Og derfor så skal studentmassene gjenspeile den generelle befolkningen i landet. Høyere utdanning skal være universelt utformet, og at tjenester og infrastruktur er lagt til rette for at lik tilgang. Vi vil at alle skal ha like rett til utdanning, og det tror jeg veldig mange av dere også ønsker. Vi ønsker også at alle studenter får tilstrekkelig rådgivning, oppfølging, veiledning og tilrettelegging. Studentenes rettigheter ivaretas gjennom gode rutiner og kvalitetssikringssystem ved institusjonene. Denne undersøkelsen her har vi brukt et år på og både flette sammen spørsmål og sende ut undersøkelsen. Undersøkelsen den ble delt nå rett over jul og var ferdig rett over påske. Vi har jobbet ut fra et mandat, og mandatet vårt var følgende. Å kartlegge studenters tilretteleggingstilbud og prosessen med å få tilrettelegging på studiestedene. Herunder brukerperspektiv og hvor vanskelig eller lett det er for studentene å få den hjelpen de trenger. Funnene vi har gjort, mener vi selv er nyttig for videreutvikling av tilretteleggingstilbudet. Fordi mangfold i akademia er viktig. Undersøkelsen vår viser et tydelig skille mellom hva studentene og ansatte mener. Og det skal vi ta dere med på nå. Litt bakgrunnsinformasjon om undersøkelsen. Undersøkelsen den ble opprettet i Nettskjema. Nettskjema det er en plattform som er utviklet av Universitetet i Oslo. Undersøkelsen ble delt på e-post til alle læringsmiljøkontakter. Så fremst universelle sine lister er riktig, så har vi klart å sende ut til alle. Og så har vi sendt e-post til alle studentene i Norge. Totalt fikk vi 111 svar. Hvorav 92 er studenter og 19 er ansatte. 95% som kommer fra en offentlig høyskole eller universitet, mens 5% kommer fra privat sektor. Her skulle vi ønsket at dette var nærmere den reelle 84-16%, splitten man ser imellom offentlig og privat institusjon. Vi sendte undersøkelsen som sagt til absolutt alle. Undersøkelsen den var anonym for student, og for ansatte kunne de skrive e-post dersom de ønsker å motta rapporten. Studentundersøkelsen oppsummert egentlig i tre stikkord.
det at studentene opplever det som kronglete, at det tidkrevende å få tilrettelegging, og rett og slett at prosessen oppleves som slitsom. Hvordan oppleves det for studenter? Studentene opplever tilretteleggingen som noe som er vanskelig å få, da informasjonen ikke er tilstrekkelig. Studentene må gjennom mange ledd for å få tilrettelegging de har krav på. Dette oppleves som slitsomt og vanskelig. Noen studenter er også fornøyde med tilretteleggingstilbudet. Det er også veldig viktig å få frem, at ikke alle er misfornøyde. Vi ser en stor variasjon i hvilke tilretteleggingstilbud som har blitt tilbudt av institusjonene. 3 av 10 studenter mener at tilretteleggingstilbudet er tilstrekkelig i noen grad. På bildet så ser vi at kapasiteten i tilretteleggingstilbudet ikke er helt tilstrekkelig. Her ser du at prosentandelen er noe varierende. Over 58% av studentene svarer at de svært liten eller i liten grad opplever at utdanningsinstitusjonen tilbyr individuell tilrettelegging. Universitet- og høyskoleloven paragraf 4-3, femte ledd, er klar på at studentene med funksjonsnedsettelse og studenter med særskilt behov har rett til egnet individuell tilrettelegging. Derfor mener jeg at den 58% er altfor stor. Prosess med å få tilrettelegging. Studentene som har svart på undersøkelsen trekker frem at de synes det er vanskelig prosess og tidkrevende prosess å søke om tilrettelegging. Det er stor overgang for å bli student, men trolig enda større dersom du har et tilretteleggingsbehov. Vi har tatt med noen av studentene sine tilbakemeldinger, og vi skal vise dere fem sitater som vi skal dele med dere. Første sitat går ut på at det er kaotisk og tungvint. Sitter igjen med følelsen av å være en masete byrde. Må forholde meg til 4 til 5 ulike personer på institutt og fakultet for å få til tilrettelegging. Det er ingen som har hovedansvar, og få som vet nøyaktig hvordan ting fungerer. Et annet sitat går ut på. Når jeg ba om tilrettelegging på leseplass, henviste de meg først til masterutvalget. Altså andre studenter, noe som opplevdes som en ansvarsfraskrivelse og ubehagelig. Svært rigide regler for utsettelse og tilpasses ikke den enkelte behov. Har opplevd å få spydige svar når jeg har bedt om tilrettelegging. Når jeg har gitt tilbakemelding om at det oppleves ekkelt, har jeg ikke fått noe svar. Null informasjon eller hjelp med tilrettelegging under koronapandemien. Satt flere måneder hjemme uten tilrettelagt plass. Når skoleeksamen ble omgjort til en 10 timers hjemmeeksamen i mai, klarte jeg så vidt å fullføre, da det ikke var tilpasset mitt funksjonsnivå. Vi har også valgt å ta med en positiv tilbakemelding, så det ikke bare er negativt. Veldig bra! Jeg fikset dette første året på studiet. Jeg fikk tilrettelegging for alle årene jeg skulle studere. Ved institusjonen, ettersom tilstanden min er vedvarende, jeg vil påpeke her at det er flere år, rundt 3,5 år siden, jeg har søkt om tilrettelegging. Så det kan hende at søknadsprosessen eller tilbudet har endret seg siden. Informasjon om tilrettelegging. 4 av 10 svarer at informasjon om tilrettelegging i liten eller i svært liten grad er tilgjengelig for studentene. Dette er motsatt av hva som kommer frem i undersøkelsen som vi sendte ut til de ansatte. Hvorav flertallet mente at informasjon om tilrettelegging var tilgjengelig i stor grad. Kun 9,8% av studentene svarte det samme som flertallet av de ansatte på dette spørsmålet. Hvordan vil studentene få informasjon? Studentene trenger informasjon for å vite hva de har krav på. Studentene ønsker veldig gjerne at å få informasjon på e-post eller digitale plattformer eller andre arenaer som informasjon blir delt. Studentene ønsker også at det skal være tilgjengelig informasjon på hjemmesiden til høyskolen eller universitetene. De ønsker også at minst 1 til 2 ansatte har dette som jobb og som er tilgjengelig for å ta imot henvendelser når det gjelder tilrettelegging, og at de er alltid tilgjengelig for
studentene. Med egne ansatte på dette feltet vil trolig studentene føle seg mer ivaretatt av institusjonen, samtidig som det blir lettere å henvende seg til tjenesten. Flere av studentene trakk også frem at det er vanskelig å søke om tilrettelegging og få den informasjonen de har behov for. Nå skal vi trekke litt frem hva som har kommet frem i ansattundersøkelsen, altså fra læringsmiljøkontaktene eller andre. De opplever et stort behov for tilrettelegging for studenter ved sine institusjoner. Det overveldende flertallet svarte her at behovet for tilrettelegging var stort, avhengig av hvordan man ser på det, og økende. Det blir rapportert om få tilretteleggingssaker av fysisk karakter, og heller en større andel av kronisk sykdom og psykiske lidelser. Ansatte mener de er i stor grad fornøyde. Ansatte opplever at studentene er fornøyde med tilbudet de får, og at det ligger på linje med resten av høyere utdanningsinstitusjonene i landet. Likevel oppgir majoriteten at studenter i liten grad får mulighet til å komme med tilbakemeldinger på tilretteleggingstilbudet. Tilbudet anses som godt kommunisert ut til studentmassen. Det er derimot noe varierende om det er nok ressurser tilgjengelig til å ivareta behovet. Hele 32% sier at de ikke har nok ressurser til å gi alle studentene som har behov for tilrettelegging et godt tilbud. Tydelige forskjeller. Et tydelig skille mellom ansatte og studenters svar er hvordan de forholder seg til den tilretteleggingen studentene har krav på. Studentene vil i stor grad ha en oversikt over hvilke funksjonsnedsettelser som kvalifiseres for enkelte tilretteleggingstiltak. Ansatte vil i større grad gi individuell tilrettelegging. Konklusjon. Undersøkelsen viser at studentenes opplevelser ikke samsvarer med universitet- og høyskoleloven, noe komiteen stiller seg undrende til. Studentene trer ofte inn i en helt ny hverdag når de starter å studere, og de trenger brukervennlig og god informasjon for å kunne søke om tilrettelegging innen de gitte fristene satt av utdanningsinstitusjonen. Det å presentere tilretteleggingstilbudet tidlig i studieløpet, og gjerne før studentene er på plass til studiestart i et velkomstbrev, mener vi er svært viktig for at studentene skal få en god overgang til høyere utdanning. Hva nå? Komiteen mener som følger at systemet for å søke om tilrettelegging må revideres, og det må gjøres lettere for den enkelte student å søke om tilrettelegging. Det må settes av tilstrekkelig med midler til å sikre et godt tilretteleggingstilbud og bygge opp under prinsippet om lik rett utdanning for alle. Utdanningsinstitusjonene må i større grad legge til rette for at studentene kan komme med tilbakemeldinger på tilrettelegningstilbudet. For å få et godt tilbud må både studenter og ansatte ha samme oppfatning av situasjonen og i samråd videreutvikle tilbudet på den enkelte institusjonen. Vi anbefaler en større nasjonal kartlegging av studenters tilrettelegningstilbud, og opplevelsen av dette er nødvendig. Denne rapporten baserer seg på et begrenset antall respondenter. Mer data vil gi et bedre beslutningsgrunnlag for den enkelte institusjon og andre interessenter. Rapporten den skal opp i sentralstyret den kommende uke, og det danner forhåpentligvis et grunnlag for videreutvikling av vår politikk. Dersom du ønsker å få tilsendt rapporten i sin helhet når den har blitt behandlet av sentralstyret, så kan dere sende en e-post til lmpk@student.no. Takk for meg. Tusen takk, Sara. Veldig interessant og veldig spesielt dette her med at det er så stor forskjell mellom hva studentene og ansatte mener. Det er jo noe vi egentlig har opplevd de gangene vi har gjennomført undersøkelser også.
Og så synes jeg det var veldig påfallende dette her med tilgang på informasjon. Det viser seg å være en sånn mystisk greie, altså, fordi at lærestedene opplever at de stadig informerer bedre og bedre om dette her, men studentene opplever at det ikke er bra nok. Og da lurer vi jo på hva som utgjør det gapet, da. Hva er bra nok? Hvordan? Altså det er da vi må spørre studentene om hvordan vi kan informere, og hva skal vi informere om for at det er bra? Fikk du noe inntrykk av det? Hva som det skal til? Det vi har fått mye tilbakemeldinger på i resultatene, er rett og slett det å ha kanskje et eget punkt på hjemmesidene til institusjonene om for eksempel tilrettelegging eller universell utforming. At det er liksom et samlet sted da, hvor du finner informasjon du trenger. Mm. Fordi at jo lettere tilgang det er på informasjon, jo bedre er det for oss som er studenter. Mm. At vi ikke må lete oss frem til det selv bestandig. Det er klart. Og sånn sett så kan man jo si at det har litt å si hvordan man designer nettsida også, at det er søkbart. Hvis ikke alt er på en side, så er det i hvert fall mulig å søke opp den informasjonen. Og så kan hende at jeg også, jeg har kanskje en fordom rundt det, eller tenker at en forutinntatthet rundt at studenter kanskje ønsker mest mulig detaljert informasjon og en slags meny om alt man kan ha tilgang til. Og så tror jeg kanskje ansatte er litt redd for å skrive denne menyen i tilfelle at den ikke er uttømmende, eller at da tror studentene at man har krav på absolutt alt også. Så jeg tror kanskje det kan være litt sånn, om ikke en misforståelse, men i hvert fall noen ulike oppfatninger av hva som er lurt der, da. Vi har fått et spørsmål her. Det er ulike modeller, måter, når det gjelder både informasjon og tilrettelegging. Har du noe inntrykk av at studentene ønsker seg en one-stop-shop, altså en sentralisert ordning på lærestedene, eller at kunnskapen finnes ute i fagmiljøene, at det er tilretteleggere som jobber der ute på fakultet? Jeg tror utifra undersøkelsen vår at det beste hadde vært hvis informasjonen var tilgjengelig på studiestedet, og at det kanskje var ansatte som hadde det som en hovedjobb, at det blir starten av, når du starter som student, at du bare kan ta kontakt med en eller annen person på campus som har det som et bestemt arbeidsområde. Mm. Så da høres det ut som du mener at det er det de jobber med på fulltid, at ikke det er noe som er en del av en annen, en større jobb. Ja. Mm. Fordi at det, når man har mye annet å gjøre, så plutselig så sitter en ansatt og har ekstremt mye å gjøre, og så er det en student som ringer kanskje klokka 11 på kvelden og er desperat for at i morgen så skal det være eksamen, så hadde det vært fint hvis det var noen som kunne hjelpe deg der og da. Mm. Ikke akkurat klokka 11 på kvelden, da, men at det er en person da, som du kan ta kontakt med, dersom du har spørsmål eller lurer på et eller annet. Absolutt. Og så var du inne om dette her med at vi skulle gjerne hatt en større nasjonal kartlegging på dette her. Og det er jo noe som vi også stadig ønsker på universell, og som vi snakker om at vi ønsker å gjøre. Og så er det dette her med rapporteringstrøtthet, at man må finne den riktige balansen. Ideelt sett så ønsker jo vi å få inn spørsmål som er relatert til tilrettelegging inn i ordinære undersøkelser. At ikke det bare er en sær undersøkelse på siden, men at vi liksom får samlet sånne type spørsmål, da. Still gjerne flere spørsmål i chatten. Jeg prøver å følge med på mobilen her. Eller hvis dere har kommentarer til Sara. Du nevnte så vidt at dette her skal opp i en komité eller i en sentralstyre. Ja. Hva vil skje etter det? Hvordan jobber dere videre nå med undersøkelsen? Forhåpentligvis etter at undersøkelsen har blitt behandlet i sentralstyret, så vil det neste arbeidsutvalget som trer i kraft 1. juli nå jobbe videre med det. Vi har jo allerede satt i gang en prosess med samarbeid med unge funksjonshemmede og andre organisasjoner for å se på tilretteleggingstilbud og hva vi kan gjøre sammen og gjøre det enda bedre for studentene. Fordi hver fjerde student i Norge har en form for funksjonsnedsettelse. Og derfor er jo tilrettelegging ganske viktig. Og som de ansatte også har påpekt, så er det jo stadig i økende grad at folk trenger tilrettelegging. Hadde dere noe, altså, i undersøkelsen til studentene, var det noen spørsmål som gikk på
hvordan type vansker eller hvordan type diagnose de hadde? Var det noen vi hadde ikke noe diagnose bestemt, fordi at vi tenkte at det gikk i strid med anonymisering og personvern og sånt. Men de fleste partene av de som trenger tilrettelegging, eller som har svart på undersøkelsen vår, trenger et eller annet fysisk tilrettelegging, eller ekstra tid på eksamen, eller har trenger behov for skrivehjelp eller tolk. Ja. Det er god variasjon i de som har svart. Det er bra. Skal vi se. Nå kommer det mange spørsmål her. Skal vi se. Har du tanker om hva som kan gjøres for å forberede studenter på den store jobben det er å få tilrettelagt utdanning på universiteter og høyskoler? For det første så tenker jeg at man må gjøre en jobb allerede på videregående, kanskje. At de på videregående er behjelpelige i overgangen mellom videregående og høyere utdanning. Og så tenker jeg det at man må ta imot studentene på en god måte, som for eksempel med et informasjonsbrev, som vi nevnte nå i PowerPointen, eller rett og slett setter av en studieuke før du begynner som student, da, at for eksempel de som ønsker kan få mer informasjon om hva som skjer på campus sånn generelt, og hvilke type hjelp du kan få i overgangen. For eksempel på Høgskolen Østfold så har vi en forberedende uke for studentene, og det kan kanskje være nyttig for resterende. Absolutt, og den hadde vi et innlegg om på vår forrige konferanse, eller den før der, det husker jeg ikke i farta, men det er i hvert fall veldig viktig tiltak, og jeg tror det, du er jo inne på noe, et viktig stikkord der med overgangen inn til høyere utdanning, at ikke man først begynner å jobbe med det i høyere utdanning, men det må skje noe før også. Vil NSO, ja, her har det kommet en sånn, dette er veldig interessant, supert innlegg, Sara, sier Tone Skråning. Vil NSO diskutere dette med KD? Der har dere bedre tilgang enn andre som jobber med tilrettelegging. KD har nevnt at dette med system for tilrettelegging skal tas i styringsdialogen. Vi vil absolutt ta det videre med politikere også. For tilrettelegging er veldig viktig. Og jeg er selv en student som er ganske avhengig av tilrettelegging. Så for meg da, det er hjertebarnet mitt å sørge for at tilretteleggingen blir så optimalt som mulig. Det er veldig godt å høre. Vi trenger sånne som deg. Og det er som det står her, at dere har jo en unik mulighet til å påvirke både departement og regjering, storting, alt mulig. Så bruk den stemmen. Viktig tema. Her kan man vel aldri bli god nok, men sektoren må ha dette høyt oppe på agendaen. Skal vi se, det hopper litt her. Høyt oppe på agendaen hele tiden. Takk for en god presentasjon. Dette er et viktig tema, men samtidig er det vel noen utfordringer med rehabilitet, validitet med en slik svarprosent. Støtter at spørsmål må inn i andre undersøkelser sektoren gjennomfører. Reidar skriver, Reidar Angell Hansen, interessant å høre hva studentene mener. Utfordringen er at de ulike utdanningsstedene er organisert på forskjellige måter når det gjelder oppfølging med tilrettelegging. Kunne vært interessant å få det splittet opp i de ulike studiestedene. Har dere tenkt noe på det i deres undersøkelse? Vi tenkte på det, men så må vi være veldig forsiktige når det gjelder personvern, og vi var egentlig ganske redde for at det skulle bli for lett å se hvilken studenter som svarte. Ja. Derfor har vi gjort det sånn på den måten her, men dersom for eksempel lokale institusjoner ønsker å gjennomføre en egen undersøkelse, så er jo det opp til de lokale institusjonene. Absolutt et godt poeng, og det er en oppfordring vi virkelig sender videre til lærestedene. Ha lokale undersøkelser når det ikke finnes nasjonale. Det er et problem at lærestedene ikke er pålagt å sette av ressurser til tilrettelegging. Har dere tenkt på hvordan dere kan gå frem for å utøve press, slik at institusjonene prioriterer dette feltet? Det er jo absolutt noe vi også må fokusere på, og kreve litt fra Kunnskapsdepartementet og andre politikere at det skal bli et fokusområde. Men på stående fot akkurat nå, så har jeg ikke noe konkret svar på akkurat det spørsmålet. Fint. Ta det videre med deg i styringsdialogen, sier jeg, når dere skal snakke med deres styre og satsingsområdene i fortsettelsen. Hva kan underviserne gjøre for å hjelpe dem som trenger tilrettelegging? Jeg tror også underviserne må
ha kjennskap og kunnskap til hvilket tilretteleggingstilbud som finnes, og kanskje vite hvilken person på institusjonen studenten kan ta videre kontakt med, eller rådgivningstjeneste, eller hva som helst egentlig, men at faglæreren også kanskje må ha litt kjennskap til hva som skjer på institusjonen. Marianne Kleverness skriver, det er jo en lokal en for deg. Veldig bra, Sara. Har du noen tanker om negative sider ved egen tilretteleggingstjeneste? Altså, nå trenger du ikke gå inn på det akkurat, men kan man for eksempel oppleve at studenter med tilretteleggingsbehov avvises av ordinær studieveiledning på fagnivå og henvises videre til tilretteleggingsveileder? Det var et veldig godt spørsmål, Marianne. Jeg kan svare på det skriftlig, så skal jeg tenke litt på det, Marianne. Men jeg kjenner jo Marianne ganske godt fra før, så kan jeg svare på det. Bjørg Nesprost skriver, veldig bra at dere har gjennomført en slik undersøkelse. Kommer det frem noe i undersøkelsen om det er noen tilretteleggingstiltak som studentene særlig savner eller er fornøyd med? Jeg kan faktisk åpne undersøkelsen rett foran meg nå, så skal jeg bare se sånn kjempekjapt. Ja, gjør det. Mens du gjør det, så kan jeg jo spørre, er det sånn at denne undersøkelsen vil bli offentlig for alle, sånn at vi kan lese svarene som har kommet? Jeg skal jobbe for at den kan bli delt på hjemmesidene til studentorganisasjonen. Ja, fint. Det er jo mye læring for oss alle, det, å kunne se sitatene og tendensene. Men sånn generelt sett så var det jo tilretteleggingstilbud, eller det studentene trenger, det nevnte jeg jo litt i stad da, om at de trenger ekstra tid på eksamen, og at det er noen som opplever det, at det er noen kanskje er litt negative da, til å gi tilrettelegging, mens andre er positive og gi den tilretteleggingen studenten trenger. Men for eksempel var en institusjon som mente på at de ikke ga individuell tilrettelegging i det hele tatt. Og det motstyr jo UH-loven, som er om at alle studenter med nedsatt funksjonsevne og de som har behov for tilrettelegging faktisk skal få det. Så jeg anbefaler egentlig alle som vil om å sende meg en mail, så kan dere få rapporten tilsendt, og så kan dere lese den selv egentlig. Så kanskje dere sitter igjen med masse spørsmål etter det. Det er veldig fint at du gjør det. Kom en liten rettelse fra Marianne her, mulig var jeg som misforstod det. Det står, misforståelse, jeg mente ikke om vår lokale tjeneste, men generelt om en egen tjeneste versus at alle kan veilede om alt. Det var jo litt det spørsmålet som var tidligere, om man skal ha en sentral tjeneste der man har eksperter på tilrettelegging, eller om man skal ha noen som jobber ute, at alle kan litt om alt ute på fakultetene. Har du noen tanker om det? Der tror jeg det viktigste er at man får en tilhørighet til institusjonen sin. Altså at det er heller de som jobber på institusjonen heller kan ha for eksempel en sentralt punkt, og heller spørre de om bistand dersom det er behov. For eksempel universell, at dere er tilgjengelige hvis det skulle være noen spørsmål. Men at det er liksom institusjonen som har hovedansvaret. Ja, absolutt. Og det henger jo også veldig godt sammen med den autoriteten, eller autonomien, er bedre ord. Autonomien som lærestedene har, og det er jo veldig forskjellig hvordan de er organisert. Og derfor så vil det også kanskje variere hva som lønner seg på de ulike stedene. Julie skriver, vi jobber med å finne gode løsninger for at våre komiteers rapporter, undersøkelser og annet arbeid skal ligge tilgjengelig på nettsidene våre. Og det var da Julie fra NSO, kollegaen til Sara. Torvald Abrahamsen fra Universitetet i Sørøst-Norge sier, skilte dere på tilrettelegging i forbindelse med eksamen og tilrettelegging av studiesituasjonen? Nei, det gjorde vi ikke. Vi tok tilrettelegging i et generelt begrep. Tilrettelegging, hva som helst egentlig. Vi kunne kanskje ha konkretisert det enda mer, men vi valgte å gjennomføre det på denne måten nå. For å egentlig danne et bilde av hvordan situasjonen er. Og for å se om det er noen skillnader.
Det hadde kanskje påvirket resultatene begge veier. Det kunne ha påvirket, fordi det er jo litt ja, en konkretisering der. Det vil nok variere en del med eksamen kontra studiesituasjonen. Nå ser jeg at vi må avslutte, og vi skal ha et lite sceneskifte, men tusen takk til deg, Sara. Stor applaus får du fra alle sammen nå. Du må bare tenke at den er der. Kan hende du hører teknikerne våre klappe vilt bak meg. Tusen takk. Ha det bra. Ha det bra.